President. De 31 kommunene som kommer inn under ordningen med redusert differensiert arbeidsgiveravgift etter Stortingets vedtak rett før jul, får hele gevinsten trykket inn gjennom uttrekk fra rammeoverføringene. Statsråden sa i Stortinget 9. desember 2014 at den praksisen vi fører nå er den samme som det den rødgrønne regjeringen førte i 2004 og 2007. Er det feil at korreksjonen tidligere har skjedd gjennom skjønnsmiddelordningen, og mener statsråden det er rett at mange kommuner får dobbelt trekk gjennom å miste både skjønnsmidler og får trekk på rammeoverføringen? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. President, la meg først si at differensiert arbeidsgiveravgift er et kraftfullt virkemiddel for å legge til rette for næringslivet i Distrikts-Norge. Men det er ikke ment som et virkemiddel for å styrke kommunal sysselsetting. Det er grunnen til at redusert arbeidsgiveravgift for kommunene også innebærer at det blir trukket tilsvarende beløp tilbake i rammetilskuddet. Det er riktig som representanten påpeker at justeringen grunnet lavere sats for arbeidsgiveravgift for kommunene som arbeidsgiver gjøres på innbyggertilskuddet for 2015. Tidligere har dette blitt gjort på skjønnstilskuddet. Summeres beregnet trekk for 2015 på fylkesnivå, vil man for enkelte fylker få nesten like store trekk som det fylket har totalt av skjønnsmidler, eller skjønnsrammen vil bli betydelig redusert. Man har derfor valgt å foreta trekket for de kommunene som nå får avgiftslettelse på innbyggertilskuddet for 2015. Både skjønnstilskuddet og innbyggertilskuddet er imidlertid en del av rammetilskuddet, slik at det ikke har noen økonomisk betydning for kommunen hvordan et slikt trekk teknisk foretas. I tråd med praksis i 2004 og 2007 har det uansett hvor trekket gjøres, alltid vært kalkulert til den beregnete besparelsen for kommunen, gitt kommunens lønnskostnader. Omleggingen er derfor provenynøytral og i tråd med tidligere praksis. I perioden 2008-2012 ble det spesifisert at kommuner som hadde høyere sats på arbeidsgiveravgiften enn før 2004 skulle kompenseres gjennom skjønnet. Fra 2013 ble retningslinjene endret av den rødgrønne regjeringen, slik at fylkesmannen burde ta hensyn til dette i fordelingen av skjønnsmidler. Retningslinjene er ytterligere justert for 2015. Fylkesmennene kan nå bruke skjønn for å sørge for at mest støtte går til kommunen i fylket som har størst behov for støtte. I noen tilfeller har derfor fylkesmannen omfordelt til andre kommuner i fylket som etter fylkesmannens kunnskap om lokale forhold har hatt større behov for ekstra tilskudd fra staten. Reduksjonen i innbyggertilskuddet skyldes lavere arbeidsgiveravgift i 2015. Reduksjonen i skjønnsmidler er foretatt i tidligere tildelt kompensasjon for høyere avgift enn før 2004. Det blir derfor ikke korrekt å kalle dette et dobbelt trekk. Jeg viser for øvrig til komiteens merknad om saken, som er fulgt opp gjennom tildelingsbrevene til fylkesmennene for 2015. Tilleggsspørsmål. KS sier i sin kommentar til statsbudsjettet, sitat, «Når arbeidsgiveravgiften i 2004 ble økt for disse kommunene, ble det kompensert gjennom økt skjønnstilskudd. Det tilskuddet har de senere stort sett beholdt. Flere av disse kommunene opplever imidlertid i 2015 at de i tillegg til trekker rammetilskudd også får reduksjon i skjønnstilskuddet fra fylkesmannen som følge av redusert arbeidsgiveravgift. Et slikt dobbelt trekk er meget uheldig, og regjeringen burde ved uttrekket rammetilskudd for disse kommunene tatt hensyn til reduksjonen i skjønnstilskuddet.» Er det da sånn at KS tar fel her når de påstår at det er dobbelt trekk for de her kommunene? Statsråd Jan Tore Sanner, vær så god. Ja, president. Nå har jeg redegjort for det i mitt svar. Det siste spørsmålet som handler om skjønnstilskuddet, det handler om høyere sats for arbeidsgiveravgift
kompensasjon for høyere sats for arbeidsgift enn før 2004. Og den rødgrønne regjeringen justerte på retningslinjene for dette allerede i 2013, og vi har foretatt en ytterligere justering for dette i 2015. Men så er det slik at kommunalkomiteen har påpekt at noen kommuner har fått et uforholdsmessig stort trekk, og derfor så følger jeg nå dette opp i tildelingsbrevet til fylkesmennene, slik at vi følger opp de klare rådene som har kommet fra Stortinget. Heidi Grenner til andre oppfølgingsspørsmål. Til partiet sin side så mener vi jo at de her 31 kommunene som ble innvilget ordninger med redusert arbeidsgiveravgift burde fått beholde en del til virkningen. Det er jo noen som har fått kompensert fullt ut gjennom skjønnsmiddelordningen, men noen har ikke fått det kompensert fullt ut, og de vil jo da uansett komme dårligere ut enn ved den tidligere ordningen når det gjelder den kommunale økonomien, hvis du ser bort fra næringsutviklingen. For i stedet så er nå altså 267 millioner i avgiftslettelser i sin helhet trykket tilbake, og regjeringen foreslår at flere kommuner får differensiert arbeidsgiveravgift, heter det i pressemeldingen, og det var en gladmelding til de her kommunene at de nå endelig har kommet inn under denne ordningen. Skjønner statsråden at det er stor skuffelse rundt omkring i de her kommunene når de uansett hvordan det her dobbelttrekket vil bli håndtert, vil komme dårligere ut når de skal legge det budsjettet for inneværende år i kommunene? Jan Tore Sander, vær så god. President, det er rett og slett ikke riktig det representanten sier, for disse kommunene kommer ikke dårligere ut. Den endringen som er gjort, den er provenynøytral. Redusert arbeidsgiveravgift er et kraftfullt virkemiddel for bedriftene i Distrikts-Norge. Det er en gladmelding til de 31 kommunene når bedriftene og arbeidsplassene i deres kommune får en lavere arbeidsgiveravgift. Men det har aldri vært meningen at lavere arbeidsgiveravgift skal være et tiltak for økt kommunal sysselsetting. Det var det heller ikke da Senterpartiet satt i regjering, slik at vi følger den samme praksis som den rødgrønne regjeringen fulgte, som Senterpartiet fulgte da Senterpartiet satt i regjering. Så er det en fair sak at Senterpartiet endrer standpunkt på vei ut av regjeringskontorene, men man kan ikke beskylde denne regjeringen for å ha lagt en ny praksis når vi følger den praksisen som har vært fulgt både i 2004 og 2007.